Med nullpunkt så har vi egentlig tre situasjoner. Det ene linjær førstegradsligning, som rett linje. Den på en måte ganske enkel. Det vanlig algebra. Punkt 2 andregradsligning, og finne nullpunktene til den. Det samme som da kan vi bruke generelt, kan vi bruke da ABC-formen. Og så tredjegradsligning og høyere, da det generelt ganske vanskelig å finne nullpunkt. Men vi skal vise bare noen få eksempel på at vi kan bruke prøve- og feilemetoden. Vi kan bruke polynomdivisjon. Og for en tredjegradsligning så finnes det faktisk en kjempekomplisert ABCD-formel. Faktisk. Som så komplisert at vi skal ikke bruke det kurset der, og jeg vet ikke hva jeg selv engang. Men det vi trenger å vite, det at det fortsatt mulig å finne nullpunkt for det her. Og la oss se bare på et par eksempel. La oss da gå på... La oss gå på side 69 først. Side 69. Og midt på side 69 så bare minner dere på vanlig talldivisjon som vi lærte om... på ungdomsskolen gjorde vi ikke det. Det har dere sikkert, det kan hende at dere ikke husker alle detaljene der, men det her er bare et eksempel på det. Vi skal ikke gå i detaljene på det her. Det at vi skal ta 756 delt på 3. Men bare en liten ting jeg har lyst til dere skal skrive ned på side, hva det var, 69. Side 69. Side 69. Husk at hvis du har en funksjon f av x og så dividerer du den på hva som helst delt på 3 da, for eksempel sånn som her, så er det identisk lik, det er akkurat det samme som hva for noe. Skriv dette der. Du kan ta 756 for den slags skyld, altså. Kan det jeg gjøre bare for å få det helt likt. 756. Om du skriver f av x og beholder det, så er det helt i orden. Eller 756. Skal vi se. Sånn. Dette tegnet der er nøyaktig det samme som bare det å dele på 3. Og det er, hvis vi husker noen tilsvarende, husker vi at vi har noen tilsvarende, altså dette her er bare en annen måte å skrive dette på. Er det sagt på en annen måte? Dette her er bare en annen måte å skrive dette på. Hva liker dere best? Hva foretrekker dere? Lena sier, opp med handen som liker dette her. Ok, opp med handen som liker denne. Ja, det var ferdig, så det var denne som vant. Så da kan dere OK bruke denne. Da kan dere gjerne bruke denne. Det er dere som velger. For det ene er like bra som det andre. Spørsmål? Jeg likte jo at du har pluss i en av elen, så må du sette karakter på hver side av hver ekonomi. Hvis du har 7 pluss 5, delt på 3. Ja, det er rett. Riktig, hvis det er 7 pluss 5, det han sier det her, delt på 3, da må du ha parentes der. Det er helt rett. Og det her er hva for noe? Hva er som skal stå på høyre siden der? 7 pluss 5, delt på 3. Trenger vi parentes her? Nei. Trenger vi parentes her? Ja, det må vi. Her er det ikke noe valg. Og på samme måte som vi har gjort det der, som vi lærte om fra ungdomsskolen, og det er ikke sikkert dere husker det, men det er akkurat det som vi håper dere husker, at det gikk an å gjøre det på den måten der. Så kan vi også, hvis vi slår opp på neste side, på side 70,
så ser du det at vi kan gjøre akkurat det samme her nå. Der vi har et polynom som dette, og det polynomet dette. Slik at hvis vi har et polynom, så det kan dere gjerne skrive på side 70 her om dere vil, at et polynom av x delt på, i dette tilfellet, x minus 2, det tre likheter. Det betyr at det bare en annen notasjon. Tre likheter, det bare p av x delt på x minus 2. Må vi ha parentes her? Må vi ha parentes her nå? Må ikke. Men det ikke feil å gjøre det. Men det behøver strengt tatt ikke. Og da kan dere gjerne se på dette her litt selv. Om du må ha parentes på kolonuttrykket? Der nå? Må vi det her nå? Ja, du kunne, det faktisk her, det snakker om prioritering, og vi i tvil, så kan vi bare gjøre det. Har jeg gjort det i kompendiet? Ja, det har jeg. Bra. Ja, du har rett. Ja, du har rett. Bra. Vi må ha parentes der. Der må vi ha parentes for å unngå misforståelse. Helt rett. Vi må ha det der, og vi må ha det der. Og på samme måte som vi har lært vanlig talldivisjon, så har vi også lært det her, at vi kan gjøre det på denne måten. Jeg vil at dere skal vite om dette der. Det viktig i kurset at vi vet om det, og så regner vi gjennom eksempelet. For når vi da finner ut det her, at det her går opp, sånn som dette her. Når vi ser at denne divisjonen går opp, slik at vi får null i rest, og da får vi igjen det der. Og da har vi funnet ut da. Finner ved polynomdivisjon. Så fant vi at skal vi se nå, om vi bare da fant vi at 2x i tredje minus 5x i andre pluss 3x minus 2, og så deler vi på det her på x minus 2, og da fant vi at det er en del frem og tilbake, at dette var 2x i andre minus x pluss 1, og dette her en del litt regning. Men hvis vi nå skriver opp det her, som på den andre metoden, hvis vi skriver på den formen her, hvis vi bare gjør det nå, for det er lov. Det der er jo bare å sette den under. Så hvis vi gjør det, så blir det her 5x i andre pluss 3x minus 2 delt på x minus 2 er lik 2x andre minus 1 minus x pluss 1. Så du hva jeg gjorde her? Jeg brukte bare det her at den to prikkene der betyr at vi kan alternativt bare skrive denne i kjelleren, og det ene like bra som det andre. For grunnen til det jeg nå gjør, nå tar jeg å gange hele den med x minus 2, og hvis jeg gjør det på ene sida, så må jeg også gjøre det på andre sida. Hvorfor tror du jeg gjorde det? Hva står det igjen med? 2x i tredje minus 5x i andre pluss 3x minus 2 er lik
nu har jag faktoriserat detta här. Detta är vanskelig. Tredjegradsligningar ska vi bara vite om. Och detaljerna här kan vara lite vanskelig. Men det som jag vill att ni ska vite, låt oss säga si att vi har grejat att faktorisera denna här. Lägg märke till en ting. En tredjegradsligning. Hvis vi ser detta här och skriver det här rätt ner på sida 70 och sida ligning 259. Hvis vi ser på ligning 259. Nej, det är 260 faktiskt är det. 260. 260 på sida 70. Sida 70 och så ser vi på ligning 260. Det är den här. Då ser vi det att en tredjegradsligning den kan skrivas som ett produkt av vad för något? Av OI. Det är rätt. Med andra ord, konklusion. Alltså därsom den den är tredjegradsligning är lik andregradsligning multiplicerat med förstegradsligning. Och då det som jag lyssnat att det vi kan spöra om det är detta här är tredjegradsligning som kan faktoriseras på denna. Utan att göra någon regning. Bara vi att stirra på den här på ligning 260 i kompanien. Nämn minst ett nullpunkt till denna tredjegradsligningen. Vilken värde för x är denna tredjegradsligningen noll? 2 ja. Hva gjør du ser det? Bare hvis jeg setter inn x for 2 her, så får vi 2 minus 2 er 0. Og da er dette et nullpunkt. Så la oss si at vi får oppgitt i en oppgave at denne tredjegradsligningen kan skrives som et produkt av denne andregradsligningen og denne førstegradsligningen. Bruk stirremetoden til å skrive ned verdien for x som gjør at denne tredjegradsligningen null. Null pkt for tredjegradsligning x er lik 2. Ingen regning. Ingen regning. Är detta här på faktoriserad form? Ja, detta är på faktoriserad form. Faktoriserad form. Hvis vi ser på et annet eksempel på side 71, så kan vi alle slå opp på side 71. Her en annen tredjegradsligning. Den ser sånn ut på side 71 i kompendiet. Veldig vanskelig å finne nullpunktene, men vi kan prøve å feile. Vi prøver med x lik 2 her nå, og det er ikke null, så da er det ikke noe nullpunkt. Så prøver vi med x lik 1, det gir et nullpunkt. Bra, da har vi funnet et nullpunkt. Så prøver vi med x lik minus 1. Det er et nullpunkt. Og så prøver vi med x lik 3, og det gir et nullpunkt. Og da ser vi har funnet tre nullpunkt. Vi har funnet x lik 1, minus 1, og 3 som er nullpunkt. Og det har vi gjort bare med prøve- og feilemetoden. Og da vet vi at denne tredjegradsligningen her
kan skrives på den formen. Det vet vi nå. Har greid å faktorisere den der nå vi. Bare for at vi vet å prøve å feile metoden. Så fant vi at 1 pluss 1 og minus 1 og 3 var nullpunkt. Ok, og da på side 72 så har vi laget bare et sånt generelt setning da, for det der. Sammenhengen mellom tredje grads polynom og nullpunkt og faktorisering. La oss si vi bruker prøve- og feilmetoden og finner at nullpunktet til tredje grads ligning er x1, x2 og x3. Da kan den tredje grads ligningen skrives på denne måten. Att med ligning 269 I kompendiet. Skriv inn dette her ved siden av. Side 72 ligning 1269. Dere enige I at denne tredje grads ligningen der kan skrives som dette første grads ligning. Dette første grads ligning. Og dette første grads ligning. Jeg har ikke lyst til å bruke mer tid på polynomdivisjon, for det at hvis vi nå går på side 75, så det her en oversikt som jeg synes veldig viktig. Og den oversikten på side 75, den oversikten der, den fryktelig viktig. Og den sier bare det at det der, når vi I en tredje grads ligning, da det litt komplisert. Og det eneste vi skal vite at det komplisert da, og det finnes metoder for å gjøre det, blant annet prøve- og feilmetoden. Det sånn du som bruker eksamensstoff? Spørsmålet dette her som bruker å være eksamensstoff? Det som kan være eksamensstoff, det at, la oss si det at oppgitt førstegradsligningen ax pluss b, andregradsligningen ax I andre b, x pluss c og så videre, og tredjegradsligningen pam, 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 pam. Hvilke metoder kan brukes for å finne nullpunktene I de tre forskjellige tilfellene. Det har kunnet vært eksamensstoff. Det blir ikke sånn avansert uttrekninger. Og blir kjempeavanserte polynomdivisjonutrekninger, det ser ikke for meg at vi kommer til å gjøre et stort nummer ut av I det kurset her. For det at det så fort å gjøre feil, og tredjegradsligninger og fjerdegradsligninger, de generelt vanskelig å finne nullpunkter til. Men det kan hende at de sier gitt at denne tredjegradsligningen kan skrives som et produkt av denne andregradsligningen og denne førstegradsligningen. Finn nullpunkt for denne tredjegradsligningen uten regning. Det kan det være truenes til å spørre om. Finn nullpunkt til denne tredjegradsligningen uten å gjøre noe regning. Det kan vi spørre om, og da svaret x lik 2, uten regning. Bare stirre I metoden. Det kan vi være truende til å spørre om. Ok. Absolutt verdi.
Det vill jag bara att vi ska ha gått inom. Så hvis vi går på sida 76, absolutvärde. Absolutvärde av minus 3 är 3. Och absolutvärde av 3 själv är ju 3. Vad blir konklusion? Absolutvärde är vad för något? Det är bara det positiva talet. Så enkelt är det. Och visst vi tar generellt då en a så visst a är negativ, visst a är minus 3 så blir det minus minus här nu. Det är plus. Det är lite teoretiskt det där, men det viktigaste är egentligen det här. Absolutvärde, det är detta. Du bara tar det positiva. Det där. Du bara tar det positiva talet. Det är det absolutvärde betyder. Och så kan du göra några exempel på det där. Hvis vi ser för exempel på sida 77 så har vi gjort ett exempel på detta där f av x är absolutvärdet av 2x minus 3. Och vi ska finna absolutvärdet av den där. Men hvis vi ser på detta och så plottar vi denna figuren där. Hvordan ligning er dette der? 2x minus 3. Er det første grads ligning, andre grads ligning eller tredje grads ligning? Ja, det er første grads ligning, ja. Så det skal være en rett linje, eller smiley face, eller kamelpukkel. Rett linje, ja. Men hvorfor blir linja som en V, da? Ja, vi har to rette linjer her. Fordi at absolutverdien, sa vi, det betyder ju bara att något skulle vara positivt. Och ser vi har absolut värde här så betyder det att vi ska ha det här som f av x, men vi ska alltid välja det positiva. Han må alltid vara positiv. Så det betyder att den v:n vår, hvis vi plottar den här, den må ligga på ovanför x-axeln. Den kan bara vara positiv. För att vi sa ju nettopp att absolutvärde det är ju bara något som är positivt. Alltså visst det är negativt så ska vi laga det positivt. Det betyder absolutvärde. Alltså att absolutvärde av minus 3 är lika 3. Så det att ta absolutvärde av någonting betyder att det ska vara positivt för en varje pris. Ja, men hvis vi tar 2x minus 3 då den må ligga ovanför då. Så då må vi bara välja det. Må det vara sån att det ligger över hela tiden. Så hvis vi ska plotta den figuren, då blir den sån. Eller plotta den funktionen så blir den sån. Och det är ju en alternativ. Ser vi har sagt att vi ska ha absolutvärde. Men visst vi inte hade haft absolutvärde, hur kostnaden hade den blivit då? Ska vi tegne to grafer? Og kan dere gjerne tegne rett inn på figuren, da, så dere slipper å gjøre det samme som vi gjør. Ja, vi gjør sånn. Der. Sånn. Og så er det 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Og den der er rød, er det ikke det? Og så går den på 3. 1, 2, 3. Og så er den cirka der. Ska prova att tegna den här. Sån. Det där är figuren. Det här är f av x är lik absolutvärdet av 2x minus 3. Så tar jag en blå figur. Och så kallar jag den för Gunnar av x. Och det är bara 2x minus 3, uten absolutverdi. Hvordan vil den blå være? Først og fremst. Første, eller andre, eller tredje grads ligning. Er det en rett linje, eller ikke rett linje? Er det en rett linje, går det en positiv stigningstall, eller en negativ stigningstall? Positivt, ja. Så
Så da må det være, det her positiv. Så jeg påstår det at den blå her sånn, går akkurat opp på sånn. Og så går den sånn. Så det g av x. For her det ingen begrensning på g av x. Her kan g av x både bare positiv og negativ. Da vil den bare gå opp og ned sånn. Mens den røde, som jeg har tatt absolutt verdi på, når den kommer hit, så er det nesten som en ball som sprettes i gulvet, da må den gå opp igjen. Hva stigningstallet til den her? Positivt eller negativt? Og hva verdien på det? Stigningstallen, brattheten? 1, 2 eller 3 eller minus 3 eller? 2. 2, ja. Pluss 2. Det er på grunn av det ena. Her da, stigningstallet negativt eller positivt? Positivt eller negativt? Opp med hånden med alle som mener positivt. Ok, opp med hånden alle som mener negativt. Det er rett, det er negativt. Og her da, positivt eller negativt stigningstall? Positivt stigningstall er fortsatt på vei oppover, selv om du er negativt her, så er du fortsatt på vei oppover, så stigningstallet, brattheten, er positivt. Så hvis du skal finne nullpunkten her, så hvis du går på side 78, kan alle slå på side 78. Så hvis vi skal finne nullpunkt på dette her, så er dette her drøftingsskjemasituasjon, og det har jeg lyst til at dere skal lese selv. Og da er det her der vi kan faktorisere uttrykket og sette opp i drøftingsskjema, det kan dere lese selv. For jeg har nå veldig lyst til å gå på side 82 for å gjøre prosentregning. Det har jeg veldig lyst til. Så vi går dit og ser litt på prosentregning. Prosentregning. Definisjon av prosent, da kan vi gå øverst på side 82, så slå opp der på kompendiet. Forholdet mellom A og B kan uttrykkes i prosent, det betyr av 100. Så la oss se på noen eksempel, for det kan fort bli litt teoretisk dette her. 1,16 regning med prosent. Og da går vi rett på noen eksempel, for definisjonen er litt teknisk, men vi skjønner den tekniske definisjonen når vi ser egentlig på eksempelet. 25%. Det betyr det vi faktisk kan gjøre, vi kan sette en ring rundt dette her. Kan dere gjøre og skrive av 100. Så prosent, det betyr av 100. Og det betyr at det er 25 hundredeler, betyr dette. Så 25%, det betyr 25 av 100, altså 25 hundredeler. Og nå ser du igjen hvor viktig faktorisering er, for at hvis vi nå tar 25, og hva er 100? Dere er enige at 100, hvis vi klarer det her, 100 er lik 25 ganger 4. Kjøp dere den. Det stemmer, slik at 25 ganger 4, og da kommer vi til favorittsituasjonen vår. Kansellasjon,
Og vi står igjen med delt på 4. Hva skal stå her da? Hvorfor det? Ja, du kan se på den som en synlig igjen. Så 25%? 25%, det faktisk en fjerdedel. Så hvis noe koster 80 kroner, og så skal vi bare ta eller 25% av det, så det det samme som 80 gange 25 delt på 100. Enig? For denne saken her, og den saken der, det samme tingen. Men det her jo samme som 80 gange en fjerdedel. Den 80 der da, skal den ned i kjelleren, eller opp i toppetasjen? Opp, ja. Så det 80 delt på 4. Kan vi faktorisere 80? Hva 80 da? Enig at 80 4 ganger 20? Hvorfor faktoriserte vi på den måten da? Jep, og starte med 20. Med andre ord, 25% av 80, det 20. Skal vi ta et eksempel til. 25% av 25%, det det samme som 2500 delt på 2500. Men det her jo samme som en fjerdedel. Og det her samme som en fjerdedel. Og det samme som en fjerdedel gange en fjerdedel. 1 gange 1 er 4 gange 4 er 1/16. La oss ta et eksempel til helt nederst på side 82, et nytt eksempel som hentet fra økonomiens verden. Så alle slår på side 82 helt nederst der. Antatt kapitalen K, at du har kapitalen K i banken, og at renta 5%. Hva den totale kapitalen etter en rentetermin? Det ikke sånn at vi får utbetalt renta hver måned, sånn i de fleste bankene? Eller hvert år? Ja, på vanlig sparekonto så det, får du renta utbetalt hver måned, gjør du ikke det? Så la oss si da at vi har kapitalen, kan vi ta faktisk et eksempel her da. La oss si at vi har 100 000 inne på en sparekonto. Sparekonto. Og så antar vi at renta 5%. Nei, så mye penger har dere ikke på konto, tror jeg. Så jeg tar 10 000, tror jeg. Vi har ikke så mye penger. Så vi tar 10 000 i stedet for, det enklere. Og så spør, og så går vi en måned, og så kan vi spørre spørsmålet, hva har vi i banken etter en måned? Og hvis vi kaller den her for K1 da, etter en måned, og så kaller vi den her K0 da. Jeg bruker K der nå, så gjør jeg det samme. Men jeg kunne ha brukt K0, det betyr at her er starten. Og er det noen som da vet, finn K1. Finn K1. Løsning. Uten å se i kompendiet. Det noen av dere som har hørt om renteformelen før, altså før det kurset her? Åja, de fleste. Er dere som har renteformelen i hodet? Hvis du har rente R, du starter med kapitalen K, du har rente R. Hva renteformelen?
Noen som husker han i hodet? K0 eller K da, som vi kalte det her. Gange 1 pluss 1 pluss renta. Ja, R delt på 100. Opphøyd i. Hvorfor 4? Vi skulle ha det bare etter en måned vi. Da blir det opphøyd bare i 1. Vi skulle ha det bare etter en måned vi. Vi setter inn, la oss si at vi setter inn her i januar, og så går det en måned, og skal finne K1 i februar. Så hvis vi har 10.000 i januar, og så spør vi, hvor mye har vi da i februar, en måned etterpå, når renta 5? Og da kan vi sette inn, her nå, renteformen. Kan du skrive på det her, rett inn kompendiet, at det her er renteformen. Og nå kan vi sette inn tall. Legg merke til hvordan vi løser dette her. Først så skriver vi inn formen, og deretter tall. Ikke gå rett på tall, for da blir det, da viser dere ikke hvordan metode dere gjør dette her på. Så vent med å skrive inn tall til det bitter en, først formel, sånn som det her, og så tall. Og da kan vi sette inn tall, for nå har vi K som er 10.000 kroner i januar. Og så er det 1 pluss, og renta var 5, delt på 100, for det var 5%, så da er det 100, opphøyd i 1. Men det trenger vi egentlig ikke skrive. Og nå kommer kalkis. Og dette er det vi vil dere skal bruke kalkis på. Og nå kan alle ta frem kalkulatoren og regne ut dette her, for det har ikke jeg gjort. Men nå skal jeg vise dere en liten ting. Jeg vil ha en mellomregning til, for nå skal jeg vise dere hvordan vi kan dele opp det her for å se hva som er hva. Følg godt med nå. For det skal en mellomregning til, og jeg håper dere får plass på side 82, for det her står ikke i kompendiet. Følg godt med nå. Dette her har dere lært før, men dette her er 10.000 kroner spørsmål. Er dere enige i at vi kan bruke pilmetoden her, at hvis vi tar den karen her, så ganger vi med den, og det betyr også at vi skal gange med den. Kjøper dere den? Så 10.000 ganger 1 blir, for her står det bare i første. Og da er det lov. Når det står i første, så er det lov. 10.000 ganger 1, det blir 10.000 kroner pluss. Og så er det 10.000 ganger denne, som blir 10.000 ganger 5 delt på 100. Og nå kan dere ta og regne ut det der. 10.000 delt på 5 delt på 100. Alle sammen regner ut det. Hva blir dette? 500. Stemmer det? 500 nok. Og det blir altså 10.500 nok. To strek bak og to strek foran. Dette er februar. Og dette er hva for noe? Hva skal vi skrive på den der? Med andre ord. Jeg spør om det totale kapitalen i februar. Det er 10.000 pengene våre som vi allerede har. Men i tillegg til det, så kan vi spørre hvor mye får vi i rente på den måneden? 500 kroner. Slik at den totale kapitalen, når vi kommer til februar,
är kapitalen vår plus ränta på 500. Se på side 84. Jeg bare sier så vidt 84. Hvis du skal regne ut en endring i prosent, grunnen til at jeg nevner det her, at dere kan få bruk for dette i øving 2. Jeg tror dere fikk litt bruk for det i øving 1, stemmer ikke det? Ja. Så jeg bare nevner nå at hvis du har en endring fra A til B, da er det altså det her som viser formelen, slik at det som skal stå ned i kjelleren, är alltså startprodukten, alltså startvärdin. Och hvis du ser här, den värdin här. Och så ändring i procent är ny värde, det är på gammal delt på gammal. Så det är den gamla som ska stå ner i källaren. Ja, här står det minus. Det stämmer. Där står det minus. Slik at jeg bare nevner det så vidt, så vi sannsynligvis kommer til å få bruk for dette her også i øving 2. Så i morgen fra 12 til 3, så har vi 3 timer med øving, og øving 2 kan vi begynne med da, og da skal vi ha 2 uker på denne øvingen.